Det er en vits som heller aldri funker. Men jeg har aldri skjønt, du vet når du går på do, så har jeg aldri skjønt hvilke av de tegnene som er for mann og dame. Du vet det der, mann og dame. Ku og, ja, så jeg går alltid til han der som bare sitter på dass. Har du sett han? Han sitter på en sånn ball, de der yogaballene. Sånn yogaball, eller hva faen han sitter på. Jeg går alltid på han der. Det er han jeg kjenner meg igjen i. Det er gøy. Ja, men det funker. Jeg har prøvd en par ganger, det funker ikke. Funker ikke? Vet du hva, jeg burde kanskje prøve med chat. Jeg har et notat der som det står bli bedre på TikTok. Det er altså kult. Men ideen under er ganske morsom, for det er når man tar bilde, altså tar bilde av Voi, en film da. At jeg, når man setter fra seg Voien, og så tar jeg bildet, og så etter jeg har tatt bildet, så går jeg bort og så pelmer jeg ned i bakken. Det er gøy. Jeg pleier også. Jeg synes alltid det er jævlig vanskelig å ta bildet av Voien her, for den passer aldri inn i den der greia hvor det er som bildet av den sparksykkelen. Det er dritvanskelig. Det er jævlig vanskelig å ta bildet av Voien med det kameraet her også. Det er bare sånn en stor piksel av en Voi, og helt jævlig. Ja, en til her, som jeg ser som, at jeg har et svært hakekors på paraplyen min, så ingen ser den, for det er veldig mange som stjerner paraplyen min hver gang det regner ute. Hvis jeg ser en fyr som går ut med hakekors på paraplyen sin, så kan jeg banke dritten ut av han uten at noen bryr seg. Bare, ja, han har hakekors, så han bare stjert paraplyen min egentlig, så det er derfor jeg banker den. Jeg har en, den her er så jævlig teit. Jeg tweetet den, jeg vet at Snorre likte den her. Men jeg jobber jo som freelance. Jeg har jævlig mye fri, lite lands. Lite lands. Ja, det er gøy. Skal vi gå videre? Nei, observasjon. Jo, jeg lurer på også kjapt, vi kan se på alarmer. Jeg synes det er gøy, for jeg har noen morsomme alarmer også. Hva betyr det? Alarmer. Altså, man skriver ting som jeg må huske, noe alarm som kommer, ikke sant? Åja, det har ikke jeg skrevet. Sånn er det du må huske på p-pill, liksom. Kjøpe kiwi på Coop og toalettpapir klokka 11. Gå til sykehus og høre på podden min. Må høre gjennom det greiene her. Jeg har, den her er litt morsom da, 0700-alarm heter den. Det er bare sånn, altså, 07.15, det er et tilfelle du ikke har stått opp klokka 07. Også 07.30 etter det da, den er ikke så morsom. Jeg har ikke hatt alarm siden jeg var 18, jeg har klokka 2 hver. Det er deilig, jeg bruker ikke den appen jeg. Da har du det ding. Alarm-appen, da gjør du litt bruker. For lite. Jeg vet ikke om jeg har alarm-appen. Slett av den med en gang. Kan du avinstallere alarm-appen på mobilen min? Spør du på Apple House? Det er jo ikke kødd engang. 14.10, hente medisiner på apoteket og gå innom Kiwi for å kjøpe noe som gir energi. Deilig å lage den dagen før, for det tror jeg skal være sliten. Jeg har aldri skrevet noen sånne alarmer, sånn som det er. Det er liksom kalender, men det er også er liksom bare sånn, stå på mir til neste uke. Ja, det er kjedelig. Ja, jeg er også bare sånn, jeg har sånn, i dag fikk jeg Gaute-podd. Ja. Ta ut Mac'en av baggen. Du har lærm for det. Pust inn, pust ut. Bare 16.00, pust inn. 16.01, pust ut.